forsket 1991, så opplevde vi litt utenom de vanlige inne på fjellet, mellom Hovden og Haukeli og Røldal. Det var sølvmetallikk. Sola skjen på det. Ikke hale og ikke vindu. Og ingen lyd da. Og plutselig så kom der UFO på tre kanter. På vidda nedenfor oss faktisk. Lys på himmelen har alltid fascinert oss mennesker, og månen tar ingen feil av. Men etter noen merkelige uidentifiserte observasjoner i USA i 1947, har hundretusener fra svært mange steder rapportert om uforklarlige lys. Slike fenomener har forresten vært observert gjennom hele historien, og Norge er et av områdene i verden hvor disse objektene opptrer hyppig. Mange avviser det hele med at det vi ser er fly, satellitter, ballonger, kulelyn og lysbrytningsfenomener. Og de fleste er det. Men det ser likevel ennå ut til å gjenstå en hel del uforklarlige observasjoner. UFO. Det er et fenomen som er rapportert på bakken eller i lufta, og som etter å ha vært undersøkt av kvalifiserte personer fremdeles er uoppklart. Og jeg vil gjerne tilføye det at vi bruker definisjonen UFO på dette her, men ikke som en forkortelse, sånn som har vært gjengs tidligere, men som en slags definisjon på at det står for et uidentifisert atmosfærisk fenomen. Og nettopp slike fenomener har denne mannen både sett og fotografert flere ganger i løpet av de siste 15 årene, blant annet i Arendal. Første gangen så dette her litt tydelig og fikk tatt bilder. Det var i Arendal på det var november 81. Og det ble en ganske spennende kveld. De som bodde i huset der, ektepar, de hadde sett det hver eneste kveld faktisk i lengre tid. Og når jeg og så et par stykker til kom på besøk, så opptrådte det faktisk da også. Så fikk tatt bilder av en sigarform av gjenstanden, ble han beskrevet sånn at, av flere som hadde sett den, at den hadde kun røde blinkende lys. Og den bevegte seg faktisk ikke i rett linjer, men i svagt duvende bevegelser. De kunne se på filmen etterpå. Og ved siden av den så kom det fram på filmen rektangulære objekter med to store lys bak og to små foran på undersiden. Hestdalen i Trøndelag, jordbruksbygda ikke langt fra Røros, som siden tidlig på 80-tallet har hatt påfallende mange besøk. Besøk av uforklarlige lys og fysiske objekter i luftrommet over og ved dalen. Og nettopp her gjorde Arne Thomassen og kona hans en annen merkelig observasjon. Høyt oppe fra en av fjellsidene over dalen fikk de nedenfor seg se dette lysfenomenet. I forgrunnen her, vidda ovenfor Hestdalen, og så objektet i lufta over dalføret. Og hverken stjerner eller biler befinner seg i en slik posisjon, kommenterer fotografen. Det har vandret verden rundt og blitt analysert. Så man kan si det har gått gjennom diverse dataanalyser, og man har funnet ut at bakken under ble opplyst av UFO. Så de har drevet og studert på noe nede i bakken der. Det startet med at vi var ute i lysløypa på en skytur, tre stykker av oss. Og plutselig så får vi en lysende gjenstand sør i dalen på vestsiden av Hersa. Den ligger under horisonten, ca. 1-2 kilometer unna oss. Og den beveger seg nordover ganske sent. Så vi stopper opp litt og ser på det, og så fortsetter vi skygåinga. Etter litt av stund så kommer et fly nordafra. Proppefly som går forholdsvis sent, men vi hører det godt på tur innover dalen. Den lysende gjenstanden der, han sier fortsatt nordover, men plutselig så løfter den og tar av i en forrykende fart over og inn et skal i fjellet. 5-6 kilometer ser vi inn, og den forsvinner på 2 sekunder. Det var hun som ble oppmerksom på der, at det kom opp i skogen oppi her. Det var de svart belter på midten av, som gikk over hele kroppen. Hvor stort var dette her?
Ja, det var i alle fall større eller slik bråten seifly. Hvor lenge så dere det? Vi så det kanskje en 3-4 minutter. Hvor ble det av det da til slutt? Det gikk rett inn i skogen. Og det gikk så lukt altså at eventuelt hvis det var fly, så måtte det styrte. De uidentifiserbare observasjonene gjøres ikke bare i indre strøk, men over hele landet. For eksempel her i havområdene utenfor Stord. Det var 25. juli i år, klokka 23. Jeg og svogermen var ute og fisket. Svogermen han tok meg plutselig i neven og kløp til og pekte opp i lufta. Jeg så da i retningen som han pekte og la merke til et gråsvart ellipseformet objekt som kom nedifra himmel. Det kom ned igjen og bevegte seg slik at det svinget fra sida til sida. Jeg så to sånne bikk fra sida til sida før objektet plutselig skjøt fart i horisontalplanet og forsvant bak ei øy. Objektet da hadde, jeg kan ikke si at det hadde klare konturer, men det hadde leselige konturer og beholdt både fasong og farge helt til det forsvant. Jeg vil anta at jeg hadde øyekontakt med det i ca. 3 sekunder. Lengden på dette objektet anslår han til hele 40 meter, og lensmannsbetjenten innrømmer at han aldri har sett maken. Vi er på havet utenfor Espevær i øykommunen Bømlo, 25. oktober 1975. Det er noe som går rett over himmel. Det ser ikke ut som en stjerne, det må være noe annet, et fly kanskje. Omtrent samtidig registrerer flere fartøyer merkelige lys. Og uavhengig av hverandre blir dette loggført på flere båter, mens lysfenomenet iakttas. Da det en tid etterpå kommer folk inn i dette området av Espevær, som skal være det eneste flate partiet på øya, får de se noe som aldri har vært her før. En svært markert, stor eggformet sirkel er trykket ned i bakken så sterkt at det ikke er noe problem å se avtrykket her ca. 20 år etterpå. Omkretsen er 63 meter. Du ser selv at det er jo litt usymmetrisk, en form for oval sirkel da. Og bredden på avtrykket når det var satt ned, det var en ca. 40 cm. Og det spesielle her er jo også at det ble trykt ned i terrenget inntil 10 cm faktisk. Så man mener, de som var her og så på dette i ettertid, de mente jo at det måtte vært enorme vekter. De prøvde jo å sette avtrykk med et av forsvarets største helikoptere her, og det man så ikke et merke etterpå. Så det må egentlig ha vært ufattelig tyngd i dette her altså. Og det var jo andre ting også som skjedde her ute samtidig som man sett i forbindelse med dette avtrykket? Ja da, strømmen gikk en periode på samme tidspunkt som disse observasjonene gjort, og et par hunder oppførte seg nok så krakilsk. Så alt dette i sum tar man jo nå til inntekt for at det var da det skjedde, at dette avtrykket ble satt ned. Så vidt jeg er blitt fortalt, så er jo dette nok så enestående i verdenssammenheng faktisk altså. Gjeng ser jo at det må ha vært en UFO. Det er jo det. Og man har ikke klart å finne andre naturlige forklaringer. Ingen naturlige forklaringer er altså konklusjonen i Espevær. Men det jobbes faktisk vitenskapelig og metodisk på flere hold. For eksempel her, for å komme nærmere en forklaring. Blant annet ved hjelp av målinstrumenter som studentene er med på å konstruere. Vi engasjerer både studenter og ansatte her til å ta del i den tekniske utfordringen her.
Og for å finne ut av dette her, så trenger vi noen spesialinstrumenter som våre studenter faktisk har vært med og laget. Hva skal disse instrumentene måle? Det ene instrumentet som allerede er laget, den måler retningen på et radiosignal, slik at hvis dette signalet som sender ut radiosignaler beveger seg, så kan vi få plottet inn hvordan bevegelsen er. Men har dere funnet noe? Har dere resultater å vise til? Vi har faktisk måleresultater, og jeg kan nevne det at vi målte hastighet på dette her. Vi har målt mange forskjellige hastigheter, opp til 30 000 km i timen på det meste. Vi har observert at dette forsvinner ut i intet og kommer tilbake ifra intet. Vi har registrert dette på våre instrumenter, også når vi ikke ser det med våre øyne. Og vi har registrert radiosignaler, støy i radioområdet. Og vi har hatt en del andre instrumenter også. Denne mannen har fulgt internasjonal romforskning på nært hold i en årrekke. Han avviser tanken om fenomener fra verdensrommet i lufta over oss. USA og Russland spesielt overvåker en hel masse objekter i bane rundt jorden, 7600, ned til 10 centimeters utstrekning i lave baner, til en meters utstrekning i geostasjonære baner. Og det gjøres med veldig avansert radarutstyr og optiske instrumenter. 60 000 observasjoner per dag for USAs vedkommende, 40 000 for Russlands vedkommende, uten at det meldes om uforklarlige ting som kommer inn langt utenifra. I tillegg til dette her så har vi også en masse andre nasjoner som for lufttrafikkformål driver radarovervåkning av luften og rommet, uten at det gjøres noen observasjoner. Og det flys jo stadig rundt jordkloden, en hel masse fly hvor flyverne observerer. Og hadde det vært noe, så tror jeg man hadde hørt om det. Men betyr det at du tar avstand fra alt av slike observasjoner? Nei, det jeg tar avstand fra, det er at man ut fra den lille prosent man ikke kan forklare, setter likhetstegn med at vi får besøk fra andre kloder. Det tar jeg avstand fra. Men at det er ting vi i øyeblikket ikke kan forklare, men kanskje kommer mer til bunns i etter nøyere tids gransking, det synes jeg er helt greit. Og flere jobber altså aktivt med å prøve å forklare UFO-hemmeligheten, blant andre UFO-Norge. Innmeldte observasjoner blir registrert og bearbeidet her i hovedkvarteret ved Flekkefjord. UFO Norge? Ja, hallo, ja. Du har en opplevelse, ja. Et lite øyeblikk, du, så skal jeg bare notere navnet her, og så... Greit. Og dette her, det opplevde du... Hva er UFO Norge? Det er en samling av privatpersoner da, som er spredt utover hele Norge, og som forsøker da å besvare og finne ut av hva enkeltmennesket ser og rapporterer inn. Årlig blir det rapportert bortimot 100 uforklarlige fenomener til UFO Norge, som så sender egne detaljerte rapporteringsskjemaer til alle som tar kontakt. Og hvert år blir det igjen ca. 25-30 observasjoner som ikke kan forklares, altså uidentifisert. Og mange av observasjonene blir omtalt og kommentert i UFO Norges eget tidsskrift. Når det er spennende ting på gang, sånn som prøver av jordsmonnet eller snøen, der hvor det har vært tegn på at fenomenet har vært nede på bakken og satt fysiske spor, så tar vi prøver etter spesielle regler og sender disse til Høgskolen i Østfold. Der blir de analysert og eventuelt videresendt til Stanford Universitet i USA. Vi har fått en ganske god kontakt med de nå etter hvert. Og vi har jo sett på prøver som vi har tatt, at det er en spesiell legning på de. Altså at det er en form for stråling som har vært på ferde, som gjør at bakteriene tilnærmet blir utrydda. Nå
Mange lurer på hvordan det norske forsvaret stiller seg til UFO-meldingene. Kommer det inn slike meldinger til forsvaret? Og i tilfelle, blir disse registreringene tatt på alvor? Espen Steffensen er major. Han har i 10 år vært engasjert med UFO-jobbing som del av tjenesten sin i Luftforsvaret, og har i denne perioden gransket ca. 20 UFO-saker. Ja da, det har vært det. Jeg har stelt med dette her både i Nord-Norge og i Sør-Norge, og hatt dette som en bijobb. Vi skramler 2 F-16 for positiv kjenning av Alfa Juliet 213. Forsvaret rapporterer, tar imot meldingene og behandler de og sender de videre til Forsvarets overkommando. Så dere tar dette alvorlig? Vi tar det absolutt alvorlig, og det er ganske viktig at vi prøver oss å finne svar på de spørsmålene som stilles, og gjøre en objektiv jobb på dette her, og gi tilbakemelding til den personen som har rapportert dette inn til oss. Rapportene mottas da ved for eksempel en forsvarskommando, og man går ut og prøver oss å finne ut hva er det som er sett. Vi tar kontakt med flykontrolltjenesten ved flyplassene og ved våre egne radarstasjoner for å finne svar på dette. Og slik finner Forsvaret en naturlig forklaring på de fleste UFO-sakene. Men det blir likevel noen igjen som man ikke kan forklare, selv med Forsvarets avanserte utstyr til disposisjon. Det er blant annet tilfelle over Vestfold for noen år siden, hvor det ble observert en sigarlignende gjenstand. Og vi kunne ikke finne ut noen ting via radar eller luftkontrolltjenesten, hva det var for noe som var over Vestfold i det angitt området. Det var en episode over Sarpsborg for noen år siden, hvor også det ble observert av en UFO-lignende gjenstand, som vi aldri fant ut hva det kunne være for noe. Hvordan tedde den seg? Nei, den fløy over byen, og var vel også sigarlignende. Men våre radar hadde ikke observert den, og flykontrolltjenesten hadde ikke kjennskap til. Alert aircraft, standby for executive orders. Forsvarets blikk er altså også rettet mot UFO-fenomener. Hvorfor er dette så viktig for Forsvaret? Det er jo blant annet alvorlig på grunn av rikets sikkerhet, og det er også veldig viktig på grunn av forhold til sivile. Hvorfor er det viktig av hensyn til rikets sikkerhet? Det er jo klart at vi har jo våre radar som skal da se hva som foregår i luftrommet over oss, og vi vil jo helst ikke at ukjente ting skal komme inn over Norge uten at vi har identifisert det. De var jo ute og lekte en kveld, og da kom de rasende inn og sa at nå hadde de sett noe rart på himmelen. Og det ville de undersøke nærmere, og de var ganske oppgira på at dette var noe de ikke hadde sett før, og noe nytt som de hadde sett på himmelen. Vi var ute og syklet, og så vi oppe i himmelen, og fikk se det lyset som kom bortover himmelen. Hvordan var dette lyset? Det var ikke så sterkt, for det var så langt unna. Det var mange forskjellige lys, og det var rundt, så det lignet som et egg. Gikk det jevnt bortover himmelen? Ja, det gjorde det. Hørte dere lyret? Ja, jeg hørte sånn pipe summing da, ganske sterkt på slutten. Vi kom rundt svingen her, da så vi jo bare at det lyste opp inn i skauen her da. Lyste det opp inn i mellom trærne? Ja, det var sterkt lys. Vel, jeg var jo litt tvilende, for det kunne jo hende at de lekte og hadde det gøy, men de var mer spente eller oppgiret enn de pleier å være, ja. Ja, hvordan oppførte de seg? Kan du beskrive reaksjonsmønsteret da de kom her til huset? Nei, de kommer rasende inn og sier at nå skal de ha tak i lykt, de skal ha tak i en kikkert og forskjellige andre ting, og at de hadde sett en UFO. Musikk
Samtidig med at guttene opplever merkelige ting her i området ute, så er du inne her i huset, og hva skjer? Ja, nei, jeg lå i badekarret, og jeg hørte gutta kom, og de var veldig oppspilte, og jeg skjønte de hadde hørt eller sett noe som var uvanlig. Og plutselig får jeg høre en intens, skarp lyd, omtrent som bak en jetmotor, og så et lysglimt. Så gikk jeg stien, og så kom jeg over rett over de der sporene. Spor? Fortell hvordan de så ut. Det var noen små, runde spor i en firkant på en sånn liten gresslette. Helt kvadratisk. Så var det brent nedi med stråling. Og så var gresset det var sånn, lagt flatt mot bakken. Så da de kom inn, sa jeg at dere får sette dere, så det tegnet det dere har sett. Og det gjorde de. Og da jeg fikk se tegningen, da begynte jeg å lure. Virkelig. Øydeskyvatten i fjellheimen mellom Haukeliseter og Hovden. I påska for bare få år siden var det mer enn skiturer som engasjerte påskegjestene her oppe. Særlig de seks voksne som var sammen på ei av hyttene i området. I påska 1991 så opplevde vi en påske utenom det vanlige. Vi så i løpet av fire kvelder en lysende gjenstand på himmelen. Det så ut som en halogenlykt, en stor halogenlykt med kraftige lys. Litt rødlegg, men noe rødt under, på fasong som en mignonpære. De landet presis på samme tidspunkt om kvelden, kvart over tid. Etterlot seg i snøen spor som så ut som at de hadde noe bein på, i diameter på 50 cm, sirkelformer. Det så ut som riller med en firkant i midten. Den lengste den kvelden som var langfredag, som vi så det i 2 timer og 45 minutter, da kom vi etter halvannen time som det sto og lyste rett på hytta til å blinke mot den lysende gjenstanden med lommelykt. Og med, i samme øyeblikk så slukket lyset. Og her, visittkortet som objektet la igjen ved Øydeskyvatten. Originalfoto av avtrykket viser spor av nedtrykt snø og fire føtter med spiralmønster på hvert bein, som har stått ned på snøen og har etterlatt brunaktig snø i sporet. Og kort tid etter observasjonene ved Øydeskyvatten, så var UFO Norge på plass for å ta prøver. Ja, 13 dager etter var vi der. Vi dro med en gang vi fikk høre om dette her, da. Og dro ned for oss å få tatt snøprøver. Og det viste seg jo, når vi fant disse sporene, at prøven fra sporet, de inneholdt store forandringer i bakterieveksten. Det var totalt kun en stavform av bakterie igjen, og resten var rett og slett borte. Det fantes ikke andre bakterier der. Mens i resten av området rundt omkring, både imellom spora og utenfor, så var det normal bakterievekst. Hvordan tolker du det du har sett? Interessant. Noe som jeg ikke har trodd på før, som jeg har opplevd. Ja, men hva tror du dette er? Det har jeg ikke noe formening om, hva det kan være. Men håper at teknikken og forskningen viser til slutt at det er litt mer mellom himmel og jord enn vi vet om. For det føler du at du er nødt til å tro noe etter det du har sett? Ja, etter det jeg har sett, og sett spor og snøen, og sett om sommeren at det ikke har vokst grass i de sporene der det har stått. Det kan virke som om det ikke bare er fly som tar seg fram i luftrommet over oss. Mange påstår altså at de registrerer uidentifiserbare ting, og andre forsker. Men er det virkelig noe i det hele tatt? Og i tilfelle, hva? Den ene teorien er jo at det er noen sånne rommennesker som kommer fra andre steder, og at de kommer fra en planet. Ok, det er jo litt søkt, for de må vel egentlig komme fra en base i nærheten da.
en sånn stor flyvende by som kanskje er parkert et stykke ut i solsystemet. Og det er sikkert ingen kunst for de å kamuflere seg. Hvorfor de er her, det kan man jo gjette på, men sannsynligvis er det ikke vanlige turister som kommer på besøk. Men hva da? De må vel ha en hensikt. Hva sikter du til da? Ja, det er ikke noe annet i hestdalen enn stein og mennesker. Så det, antagelig så må det vel være det at de interesserer seg for den menneskelige psyke da. At de vil påvirke kanskje. Men du avviser jo heller ikke at det finnes intelligens, annen intelligens i rommet. Nei, jeg gjør ikke det. Selv om vi ikke har fått kontakt med den, så mener jeg det er veldig sannsynlig. Men man har også regnet ut at hvis det i vår galakse Milkeveien fantes, skal vi si, 1 million andre sivilisasjoner, og disse sivilisasjonene da sendte ut et romfartøy per år, så ville jorden få besøk gjennomsnittlig hvert 10 000 år. Så det er ikke særlig sannsynlig når vi også tar i betraktning den vanskelighet forskerne har med å skape radiokontakt eller kontakt på annen måte med slik sivilisasjon. Det har jo vært sagt at det dere ser kan være lys fra Rørosbanen eller billys som reflekteres og så videre. Ja, teorien har de alltid. Det vil si høyststående personer med stor intelligens. Men å komme med slike teorier, for eksempel at det kan være billøse støren 8 mil herifra som skiner i dalen her, det skal ingen få meg til å tro. Og du synes det er meningsløst? Dere har sett noe annet? Ja, det er jo for å krenke, må jeg si, befolkningen borti her. Det er jo ikke for noe annet. For det vi ser, det ser vi. Det hadde jo fasong med den tradisjonelle flygende tallerken, det hadde det. Men jeg vil ikke sette tankene i sving og komme frem til den konklusjonen der. Det jeg så, det har jeg beskrevet. Vanskelig å gi et eksakt svar, men vi vet i hvert fall at dette fenomenet plutselig kan være der, utifra intet. Det kan forsvinne ut i intet. Det kan lyse lenge. Det kan lyse opp bakken under seg. Sterke lys, store energier er det snakk om. Og det kan også se ut som det sender signaler. Dette med et fenomen som kan bevege seg i en dimensjon, for eksempel, som er tilnærmet vår fysiske. Altså vi som menneske, så lever vi i en fysisk dimensjon. Vi ser tredimensjonalt, det gjør vi. Men det som du da kan kalle den fjerde dimensjonen, den blir jo da ved siden av oss, den kan vi ikke normalt oppfatte. Men vi kan jo tenke oss det at når vi drømmer og har mareritt, så er vi også ute av den fysiske dimensjonen. Og det er jo virkelig nok for oss, selv om det er en drøm. Og da kan det jo også hende det at dette fenomenet ligger så nært vår egen eksistens, at mennesker som har litt bredere syn, vi kan tenke oss til at hørselen vår, den er jo begrenset til mellom 20 og 20 000 hertz. Vi vet at dyr oppfatter mye mer enn dette. Hundefløyte, for eksempel. Og det kan hende at synet har litt av det samme, at vårt syn er begrenset. At vi kan nemlig nyttiggjøre oss både ultrafiolett og infrarødt lys, men vi ser det ikke. Og det kan hende at dette fenomenet ligger i den, som vi kan godt kalle den andre dimensjonen, eller den fjerde dimensjonen, for å si det på den måten. Värld, det vill säga en rymdskepp från en annan dimension eller en annan planet. Men forskningen som pågår är tyvärr oftast hemligstämplat på det här området. Den är militärt eller i bästa högskolorna, tekniska högskolorna till exempel i världen man forskar ämnet. Man har i alla fall i Amerika 8 doktoravhandlingar om ufologi. Och alla världens högsta militär växlar information. NATOs rapport var så hemlig att
1964. Man gjorde bara 15 kopier i hela världen. Alltså det är en realitet, men tolkning kan man diskutera ganska länge. Det är en realitet att tusentals av människor har upplevt dessa mystiska fartygen från världsrummet. Någon av oss har till och med upplevt en så kallad närkontakt av tredje grad. Så som dig, Gry Annike, kan du fortälla oss lite om det? Ja, for min del så startet alt sammen i 1992, den 9. mars, hvor jeg hadde en sterk nærkontakt av tredje grad med, sammen med en venninne av meg. Og vi opplevde da å se to levende utomjordiske vesener, så nær som 2 meter fra oss. Og, hvordan så de ut? Jo, de hadde da sånne svarte, store, skjeve øyne. Og veldig liten nes og ubetydelig liten munn. Og det strålte liksom lys ut av ansiktene deres. Var de små? Det var vanskelig å se, for de satt inne i maskinen. Men de hadde lange armer som beveget seg sånn rundt inne i farkosten da. Hvordan føltes det for deg? Nei, det var en veldig skremmende opplevelse. Du ble redd? Jeg ble kjemperedd. Det kan jeg tenke meg. Men vi var samtidig veldig sånn, som om vi skulle være hypnotisert og se på det liksom. Vi måtte stå og se på det selv om vi egentlig ikke hadde lyst til å gjøre det. Hva skjedde da? Ja, vi prøvde. Hvilken kontakt oppnådde du, eller dere to da? Til å begynne med her så opplevde vi ikke noe nærmere enn denne øyekontakten. Men senere på kvelden så opplevde vi da at de kom tilbake igjen utenfor huset mitt. Og at vi hørte da den samme dype frekvenslyden som vi hadde hørt tidligere på kvelden, den kom tilbake senere på natten, når vi skulle legge oss, og da hørtes det ut som de skulle komme inn veggen, men de kjørte over huset i stedet. Og utover natten så fikk vi noe som føltes ut som et jordskjelv inn i kroppen, begge to. Det var sånn voldsomme ristninger. Opplevde du smerte også? Det var ingen fysisk smerte da, kan du si. På dette tidspunktet her. Men var det som du følte du har fått et budskap? Har du fått noen melding? Senere, etter et år, så tok jeg da hypnose ved flere anledninger og gikk tilbake igjen til denne dagen. Og etter det så tok det da et par uker eller noe sånt etter siste gang hypnose, og så fikk jeg automatskrift. Og kontakt med da sjeler fra en annen dimensjon. Det skal vi komme tilbake til. For Rauni Lena, i den boken Sendebud fra stjernene, dukker det opp flere håndskrifter som ikke er dine egne. Det er sant. Jeg skrev den i 37 timer i automatskrift. Jeg var i en lett trans, kan man si, kanskje. Og jeg spurte hvem er det som skriver gjennom meg, eftersom det var faktisk ulike handstiler. Og jeg fikk en forbausende svar. Det er en gruppe, jeg sa hva for slags gruppe, en gruppe av utomjordingar og du tilhør til gruppen. Jeg gir jo min hand i alle fall. Men jeg kan normaltvis ikke skrive en bok i 37 timmar. Og det berättar om livet på andra dimensioner, andra planeter. Automatskriften medicinsk sett kan man säga att kanske det är din egen underbevissthet, säger många. Men när man går närmare in till automatskriften, man ser att även om vi använder mindre än 10% av hjärnans kapacitet, och i automatskriften man använder faktiskt mer, så det är något annat som kommer fram. Det är så främmande, den texten, till egen personlighet, att jag är totalt övertygad att det är något annat som kommer igenom. Men om man tar till exempel EEG, hjärnfilmen, när man skriver automatskrift som man gjorde till exempel på mig när jag var i University of Virginia i USA. Så det var ganska intressant att när man skriver normalskrift så den vänstra hjärndelen som är den logiska, den intellektuella, den funkar då. Men när man slår över i trans till den automatskriften så då börjar den rätta delen som är den kreativa, inspirerande delen att funka. Så det var ganska intressant fynd. Men du har funnet ut egentlig hvem som var, hvem sin skrift det var. Jeg har jo skrivet en annen bok, Det finnes ingen død, og det var min døde mormor, påstod man som skrev gjennom meg. Men dette var en gruppe, og jeg vet ingenting annet om gruppen, men jeg har haft kontakt med deg selv.
Men vet du, hva var meningen bak dette? At du ble diktert? Fordi på en måte så ble du diktert til å skrive. Jeg synes at meningen er helt klart at gi informasjon til folket at vi er ikke alene i universum. Også at det finnes ingen død. Livet er evigt. Og nå taler jeg om energien. Altså vi må huske at medisinsk, over 80% av hjernen er vann. Over 2/3 av vår kropp er vann. Hva holder den ihop? Det er jo energi. Og energien endrer form. Enligt Einstein, vi aksepterer, den dør aldri. Den endrer form, altså vi er jo evige varelser. Så du mener du er en budbringer fra andre dimensjoner? Jeg kunne si at alle som får kontakt via drømmer, via automatskrift, via fysiske kontakter, har en oppgift å gi informasjon. Og en av de informasjonene som er mye viktig, synes jeg, er at vi skulle ikke ødelegge vår jord. Vi gjør det jo med atomvapen, og vi har radioaktivitet, og vi fattar ikke at klokken er 10:30, eller kanskje 11:30 redan, og klokken 12 er for sent. Riktig, takk for det. Gry-Annike, du sier at din bok ble delvis skrevet i automatskrift. Ja. Hvordan skjedde det? Når er det det begynte? Det begynte vel ca. 8 måneder, eller kanskje nærmere et år, jeg husker ikke helt dette her ennå, etter den første UFO-opplevelsen, som jeg satt og skrev på en vanlig musikktekst. Og plutselig så begynte bare hånden å skrive av seg selv. Og det var en sånn, jeg kjente en voldsom kraft som bare dro armen bortover. Og hele jeg ble da helt iskald og fikk sånne iskalde frysninger som om jeg skulle vært tatt opp av en fryser, liksom. Så jeg ble voldsomt redd. Da kom det 7 sider personlig til meg om at de hadde hatt kontakt med meg helt siden jeg var liten, og at det var meningen at jeg skulle være, som du snakket om akkurat nå, en slags budbringer som skal spre informasjon. Du kunne ikke slutte med å skrive? Nei, jeg hadde en periode da som jeg ble helt besatt av å skrive, som jeg kunne skrive i 10 timer i strekk, uten å spise og drikke. Jeg glemte til og med å røyke. Så det var ganske... Og så plutselig så ble det en helomvending. Jeg fikk vanskeligere og innviklet ordformuleringer, og det var ikke lenger personlig til meg. Det var en bok jeg skulle skrive, sa de. Og så den boken ble da skrevet på 1 måned, samtidig som jeg hadde flere fysiske opplevelser og en del heftige opplevelser, operasjoner og undersøkelser som jeg måtte være med på, som var ganske smertefulle fysisk. Det kan jeg tenke meg. Vi kan komme tilbake til det. Men Rauni Lena, hvorfor er disse utenomjordiske så interessert i oss jordboere? Det er en bra fråga. Eftersom nå kommer de til frågan, hvorfor er vi her? Hva er meningen at man er en menneske? Og igjen jeg kommer tilbake til energien. De også har en energi i sin kropp, ikke sant? Jeg har selv lest obduksjonsrapporter om utomjordingene som har krasjet her med sine rymdskip. Jeg vet en rapport som påstår at i Amerika man har 35 rymdskip og 131 humanoider, det vill säga ufonauter i djup frys, alltså de är döda. Också de har haft levande humanoider. När man frågar varför är de intresserade, så jag skulle säga att varför är vi intresserade i Afrika och uländerna? Vi försöker att hjälpa dem, inte sant? Också vi gör forskning. Också de gör forskning, alltså det är olika orsaker varför de skulle komma hit. En nummer ett är forskning, skulle jag säga. Nummer två, några kommer som turister för att titta på zoo, eftersom vi är ju enligt den information som jag har fått, den nederst, alltså lavaste ras i det här solsystemet. Och självklart NASA till exempel ger inte information ut vad som hände i månen när första astronauterna var där. Det var ju ufona humanoiderna som väntade på dem där. Men det är fortfarande hemligstämplat. Därför att det ändrar allt i hela världen när man avslöjar att vi är icke alena i universum och vi är maurer. Vi tänker att kanske det finns bakterier där uppe. Men det är vi som är bakterier. Alltså vi är så låga därför att vi till exempel mördar vår egen ras hela tiden, även i Europa, Jugoslavia-området idag. Därför får vi inte vara medlemmar i FN av galaxierna. Och det är ganska intressant att FN här i New York
har ju gjort ett beslut om UFO:erna redan 78, 18 december, bad alla regeringarna göra UFO-forskning och rapportera till FN. Och det har regeringarna gjort. Men hur många av er vet att till exempel Norge har sagt ja till den forskningen och Sverige har sagt ja? Vi vet inte eftersom det finns en så kallad statens hemlighet i UFO-sakerna. Alltså man får inte ge information om man sitter i en hög position som försvarschef eller luftvapenchef. Men jag har snackat med ryska, amerikanska och skandinaviska högsta militär. De alla känner till det här, men de har taushetsplikt därför att allt förändras. Vår ekonomi förändras, vår ego blir knust och nummer ett, alla våra religionerna, det vill säga dogma, vill ramla ner. Och det tillåter inte kyrkan heller. Också universitetsundervisning ska ändras därför att våra lagar i fysik till exempel gäller ju inte i rymden. Och det fattar vi inte. Så det är en kämpestor sak. Och ekonomi, nummer ett, maktfråga. Och ekonomi i världen kommer att ändras. Men vilken bevis har du när du påstår att vi är den laveste civilisationen i universet? Inte kanske i hela universum, men i detta solsystemet. Och officiellt i detta solsystemet finns det inte liv på andra planeter än här på jordlotten. Till exempel i Venus, man säger att det finns inte liv, det är plus 450 grader Celsius där. Men de är på en annan dimension. De är inte på TV2, de är kanske på NRK eller Sky Channel. Så därför våra kameror tar inte de rätta bilderna. Och de bilderna som NASA till exempel har, jag hörde att 10 000 första bilder som man tog från jordklotten, bara två visar att möjligen det finns liv här på jordklotten, ändå vi är här. Men jag skulle säga att det är beviset som ryssarna, amerikanerna och engelsmän absolut har. Den är fysisk. Alltså de har UFO:erna och de har humanoiderna i djupfrys eller de har mött dem levande. Det är ju liksom hemligstämplad bevis. Men människorna i hela världen har bevis genom egna erfarenheter. Just som du Jannike har haft. Och cirka 50% av människorna i alla nationerna enligt Gallup tror på UFO:erna. Cirka 7% har sett dem. Men akademikerna vet ingenting om det här eftersom det är bara topp vetenskapsmän som får information. Det är ofta Nobelpristagare och det är hemligstämplat. De gör forskning för militär. Och jag syns att det är kriminellt mot människorasen att vi får icke veta. Men det är makt- och ekonomifråga nummer ett. Vad håller hemlig? Ja, i följande en undersökelse vi ser att 15 miljoner amerikaner, bland dem tidigare president Jimmy Carter, tror på UFO-er? Nej, inte tror. Det är 25 miljoner. Det är 15 miljoner som har sett UFO-er. 25 miljoner enligt Gallupperna. Prins Charles har sett en australiensk premiärminister, Ronald Reagan. Jimmy Carter gjorde även en UFO-rapport. Alltså det är helt anständiga människor. Men det är få som vågar gå framme som Jimmy Carter som president. Han var ju governor då. Och människor som Jannike som vågar i Norden att gå fram med och säga att hon har faktiskt sett dem och upplevt dem är mycket få. Det tar mod eftersom skeptikerna latterliggör allt. Och de säger, ja, jag vill se en humanoid här. Här, just här. Vis mig igen. Det kan man inte göra, självklart. Man kan bara berätta om erfarenheter som du kan berätta om dina drömmar. De är också en realitet. Och det som är viktigast är att det är tvåfallig. Det är inte bara fysiska föremål och fysiska varelser. Det är också psyke och psykiska. Och det förvirrar myndigheterna. Myndigheterna fattar inte vad UFO:erna egentligen är eftersom det kommer tillbaka till oss. Jag skulle säga som Bokemin säger, vem är jag? Och Jannikes bok säger, du är jag. Där ligger hela ufologins problemet. Vem är jag? Du är jag. Och sen, du ser ut så här. Du har också mött och upplevt dessa utomjordiska. Du har fortalt mig på en tidigare anledning att det är akkurat slik det ser ut. Ja, faktiskt den lilla rasen. Och Steven Spielberg har ju gjort den filmen E.T. Och han fick $2 miljoner av NASA för att göra filmen Encounters of the Third Kind, alltså tredje kontakt. Varför? Varför ger NASA pengar för det? För att människorna skulle få frö i sin hjärna att tänka att det är möjlighet. De flesta faktiskt som man har rapporterat ser ut så här, men inte alla. Det finns
jag vet inte hur många, säkert tusentals av möjligheter till olika raser. Och olika människor upplever olika raser. Den rasen du har upplevt har sett slik ut? Den har jag upplevt själv och också en ras som är 3-4 meter lång med 3 öjer. Det är ju helt otroligt. De ser ut som monster. Några raser ser ut, människorna rapporterar som krokodiler. Självklart du blir så skrämd när du men ser någonting. Kanske vi ser ut som monster för dem? Det gör de. Det gör vi. Vet du vad de sa till mig när jag sa att hur styggt. Du skulle titta på dig själv. Liksom, så är det. Det är klart, vi är ju annorledes. Ja. Hur har dina utomjordiska sett ut? Var det något av det samma rasen? Du har sagt att vi var mörka, vi hade mörka ögon. Var det något av det samma? Vi har väl mycket större ögon än detta här då, kan du säga. Men höjden, ansiktsformen, var något av det samma? Ja, det är inte så väldigt höga de som jag har sett, det är det inte. Men tror du att det är en ras från den samma dimensionen? Det är vanskeligt att säga. Det är vanskeligt att säga. För att de som jag hade kontakt med nere på vägen samman med väninnan min som hade såna stora ögon, de är från Venus. Mens de han som eller han är ju inte han som skriver genom mig för att han är bara en själ. Han har inte längre nå vad ska jag kalla det kropp, han lever inte en kroppslig tillvaro. Hur vet du det en han? Det han är inte han är varken kvinna eller man okay. För att han är på ett så högt nivå han också han slipper den dumme kroppen. Så han är från en helt annan, jag kallar han då, en annan dimension. Så han är inte från Venus liksom. Jag har snackat detta med dessa trovärdiga människor som har observerat UFO eller som är intresserade av UFO. Och då husker jag nämnde för dig att i 1960 så har John F. Kennedy uttalat sig: "Jag är överbevist om att rymdskepp från andra planeter besöker jorden." Och också brodern hans Robert Kennedy skrev att han var väldigt upptatt av UFO-fenomenet och hoppet på att en dag människor vill komma till bunds i UFO-mysterier. Och då hade du något väldigt spännande att fortälla till mig om det. Ja, det är ju självklart att de visste. Som jag sa att alla statshuvudena vet, men de kan inte gå ut och ge den informationen. Jag har sett en rapport i Amerika innan JFK-filmen kom ut av Oliver Stone som var kämpegod film tycker jag. Där i filmen man visste 3 orsaker varför Kennedy blev mördad. Men i den rapporten som jag läste några år tidigare, där var 4 orsaker. De 3 som man visste i filmen och den 4:e orsak stod där att Kennedy skulle gå till publikum och annonsera att vi har kontakt med utomjordingarna. Det är ganska förbausande att om en president av en stormakt blir mördad därför att han skulle gå ut med den här informationen. Så det är igen maktfråga. Och av vem? Det är det drar sig om. Du har deltagit i uttalade internationella kongresser och du har sett dessa hemligstämplade dokumenter. Är det något du kan fortälla oss? Vi vill ja, se jag kan fortälla allt som Freedom konkret. Of Information Act har givit. Alltså gamla dokumenterna, 30 år gamla dokumenterna är öppna till publikum. Men hur många sitter som jag sitter i en New York laboratoriet eller FNs bibliotek och söker efter dem? Du får dem framme. De har blivit publicerade i utländska böcker även. Och nu har några admiraler och generaler kommit fram. Till exempel belgiska Airforce-kommando har kommit fram eftersom Belgien hade 2000 rapporter i en kort tid av UFO:erna som gick över den lilla Belgien. Så han kunde inte gå ut och säga att det är liksom väderleksballonger och det är satelliter och sånt. Så han sa bara att vi kunde se även i 3 radar samtidigt. Och vi har uteslutat alla jordiska och meteorologiska förklaringar. Alltså odirekt han sa att de är ju rymdskepp. Så också Lord Hilton som var chef i NATO på sin tid och admiral i flottan i England har kommit ut och sagt att vi har bevis nog att det kommer föremål som icke är från jorden till vår rymd. Alltså till luften här. Men igen, det är bara få som går fram. Och det är ganska intressant att de är ofta pensionerade. Jag är också pensionerad fylkesläge. Så jag kan gå också fram med några saker som jag inte kan gå fram med. När jag är i post och sitter i en ställning. Det är klart. Folk är rädd för sin ställning. Men vad är det som kommer till att ske? Jag tror att när är det vi kommer till bunds? Jag tror att i 10-20 år alla kommer att veta det eftersom det syns att i Amerika det är en program kan man säga sådär. Att man ger information och den programmering går just genom
IT-filmer och sånt. Den går genom föredrag, den går genom slukna konferenser. Jag har varit i slukna konferenser i till exempel MIT, finaste tekniska högskola i världen. Och man måste underteckna att man ger inte information till pressen. Och där i den konferensen vi diskuterade en hel vecka, 12 timmar per dag, om UFO-kidnapperingar. Jag likar inte ordet kidnappering eftersom jag är helt säker att Gry Janicke säger inte att hon var kidnappet. När hon börjar förstå vad är bakom det här fenomenet. Så det är ingen kidnappering, men man kan tro att det är för första gången när man blir taget upp och man vet inte vad som händer. Blev du rädd första gången du upplevde? Jo, jag blev rädd. Jag blev livsrädd och jag skakade och sa att kom inte, kom inte. Även om jag hade bett dem att komma och det hände i Rovaniemi 85. Jag förstår gott att alla människorna är skrämda och därför jag tycker att det är kriminellt av myndigheterna att icke avslöja. Eftersom då skulle, till exempel den dagen vi var första gången i månen, hade amerikanerna avslöjat att det är broar här och det är byggnader och det är UFO-na och humanoiderna som väntar på oss. Vi var färdiga. Vi var färdiga då att ta emot den. Men nu är det vanskligt att säga att för 40 år minst eller mer, vi har ljugit hela tiden. Men det är inte 40 år. Så länge människorasen har varit på jordlotten har UFO-na och humanoiderna också varit här. Det alltid kommer tillbaka till oss. Det ville kanske ha skapat en massehysteri. Det är möjligt. Det är möjligt. Och därför ger man information så där småningom att det skulle icke skapa hysteri. Fundamentalisterna förlorar allt. Även om Bibeln har 350 ställen vad den talar om UFO-na och humanoiderna. Inte med det ordet självklart, men flygande bokskroller och sånt. Så läs Bibeln, de som tror på det. Gry Janicke, hvordan har dette innvirket på livet ditt? Ja, det har jo forandret mitt liv totalt da. Fordi at jeg har en mental kontakt med de hele tiden, som gjør at da at man har isolert seg fra menneskeheten, kan du si. Det er liksom det som er mest negative med ellers er det jo veldig mye positivt da. Jeg har jo fått et helt nytt perspektiv på livet. Og man ser jo annerledes på alt. Og man har lært veldig mye, og det er klart at det er bakdeler, det er ikke til å komme unna, som Ravn kaller det, kidnapperinger. Og det ligger veldig mye mer bak de tingene enn man kanskje snakker om da. Det er klart. Det gjør det. Kanskje det er en forbindelse mellom de mystiske små vesene fra universet og menneskene på jorden. Kanskje hvis vi tror på Ravn Helena og Gry Janicke, så er budskapet fra disse små vesener kjærlighet. Kanskje hvis mennesket vil høre på deres råd og innstille, la oss si, alle kjernefysiske prøvesprengninger, så ville menneskeheten få del i den store kosmiske federasjonen som ville resultere i en kosmisk kjærlighet og en fremtid uten krig, uten sult, uten lidelse. Tusen takk for at dere kom i studio. Vi ses neste uke.